Ja, da skal vi i dag starte med eksempel 43. Da skal vi kikke på reiserute med maksimal opplevelse. Dette her ligner ganske mye på eksempel 11 og 12, altså der vi hadde korteste reiserute, finne raskeste vei i et nettverk. Men i dette eksempelet her så skal vi nå maksimere, i stedet for å minimere tida eller avstandene, så skal vi nå maksimere opplevelsen, for å si det sånn. Her er en turist som skal starte i node 1 og skal ende i node 11. Det angitt da med et behov på minus 1. Vi kan redusere beholdningen på en enhet i startnoden, skal reise derfra, og skal vi øke beholdningen med en enhet i endenoden. Og alle andre noder er transittnoder, slik at der er behovet null da. Og tallene langs greinene her, de angir noe antall severdigheter som er på den veistrekningen, slik at for eksempel mellom node 6 og 8, så er det nå spesifisert at det er 4 severdigheter på den reiseruta. Og turisten ønsker i dette tilfellet her å finne den reiseruta som gir flest mulig severdigheter på turen. Så vi skal maksimere antall severdigheter på den reiseruta her. Så dette her er i prinsippet veldig likt den reiseruta vi skulle finne minste avstand mellom to noder. Nå skal vi finne maksimal opplevelse på reiseruta mellom to noder. Men dette skal vi se byr på en del ekstra problem i forhold til det, den situasjonen der vi hadde minimering. Lille n er antall noder, det var 11 stykk. Store n, det er mengden av noder, så blir 1, 2, 3 opp til 11 da. G, det er mengden av greiner. Og det er altså disse greinene som vi har i nettverket her. Vi har altså ikke en komplett graf, det går ikke grein fra en hvilken som helst node til en hvilken som helst annen node. Og DJ, det er da tilbudet eller behovet ved node J. Og som vi sa da, det var minus 1 i startnoden, og pluss 1 i endenoden, og så er det 0 i alle transittnoder. Så det er da tilbudet eller behovet. Og CFT, det er noe antall severdigheter mellom node F og node T. Så det er da disse tallene som er angitt langs greinene her nå, som er antall severdigheter. Den grafen her består av uretta greiner, det vil si at vi kan reise i begge retningene, og vi får selvsagt de samme severdighetene om vi drar fra node 5 til 9, eller fra node 9 til 5. XFT er nå en variabel som angir om vi reiser fra node F til node T. Den er da 1 hvis vi reiser den strekningen, altså 0 hvis vi ikke reiser den strekningen. Eller vi kan se det på som om vi transporterer en enhet, eller den transporterer turisten da, fra node F til node T. Så vi skal altså bestemme nå hvilke greiner vi reiser langs i det nettverket her. Det er beslutningsvariabelen vår. Og den er da i prinsippet en binær variabel. Enten så drar vi langs greina, eller så drar vi ikke langs greina. Og målfunksjonen var å maksimere antall severdigheter. Og severdigheter langs en grein FT var jo CFT. Og hvis vi reiser langs den greina, så er XFT lik 1. Så da får vi lista opp de severdighetene langs den greina. Og hvis vi ikke reiser langs en grein, så er jo XFT lik 0. Slik at da nuller vi ut den disse severdighetene som er langs de greinene vi ikke reiser på. Det er at den summen her vil nå summere antall severdigheter langs de greinene vi faktisk reiser langs. Og så nuller vi ut av de greinene som vi ikke reiser langs. Så det blir målfunksjonen vår. Så i dette tilfellet så skal vi så maksimere. Vanligvis så hadde vi på sånne nettverk som der, så skulle vi minimere. Og da var for eksempel dette her bare reisetid eller avstander. Men nå er det altså et maksimeringsproblem. Så kommer restriksjonene. Dette er da typiske restriksjonene for sånne korteste veiproblem.
Men i dette tilfellet her så skal vi altså maksimere. Men restriksjonene sier det at antall ganger vi kommer inn til en node, altså hvis vi summerer fra alle nodene inn til en node J, så blir dette her, den summen her vil da være antallet. Ja, vent litt nå. Vi må ta med oss, jeg har spesifisert formlene våre, så hvis vi går tilbake til den formen her, målfunksjonen, så hvis vi skriver ut den, så ser den sånn ut. Hvis vi drar fra node 1 til 2, så får vi 3 severdigheter. Da drar vi langs den ruta der, fra 1 til 2. Og så hvis vi drar fra 1 til 3, så får vi 4 severdigheter. Fra 1 til 3, 4x1,3. Drar vi fra 2 til 3, så får vi også 4 severdigheter. 4 ganger x2,3. Så dette blir da målfunksjonen vår. Vi lister opp rett og slett bare antall greiner som er i nettet vårt, eller nettverket, og vi har altså en variabel for hver grein. Og så multipliserer vi med antall severdigheter som er langs de ulike greinene. Og disse variablene her, x, ft, er jo da enten 0 eller 1. Så hvis den er 0, så nulles antall severdigheter ut, og vi står igjen bare med de severdighetene vi da har langs de greinene vi reiser langs. Så dette blir da målfunksjonen vår. Vi skal maksimere de severdighetene vi opplever på turen. Og så kommer restriksjonene som sier det at sum greiner inn til en node, eller antall ganger vi ankommer en node, vi summerer fra alle nodene inn til en node J, minus antall ganger vi reiser fra en node, eller drar fra node her, fra node J til alle andre noder T i nettverket vårt. Dette, den differensen her blir jo sum inn minus sum ut, som blir da netto antall ganger vi kommer inn til en node, og det skal være lik behovet. Og det var minus 1 for startnoden. Følgelig så må vi eller reise en gang oftere fra startnoden enn vi ankommer startnoden. Alle transitnoder er 0. DJ er 0 for alle transitnoder, så det betyr at vi må ankomme like ofte som vi drar fra en transitnode. Men stoppnoden, der må vi ankomme en gang mer enn vi drar fra stoppnoden. Der skal DJ være lik pluss 1. Og det er da lista opp her i disse restriksjonene fra node 1. Når vi drar fra node 1 til 2, det blir da minus, og fra node 1 til 3, det blir antall ganger vi reiser fra node 1, pluss antall ganger vi kommer til node 1, det er fra node 2 eller fra node 3. Så dette blir da antall ganger netto inn til node 1, og det skal være minus 1, altså skal vi dra en gang oftere enn vi ankommer node 1. Og det betyr jo da at hvis vi ikke ankommer node 1, så må vi enten dra fra node 1 til 2 eller fra node 1 til 3. Og tilsvarende for node 2. Vi kan dra fra node 2 tilbake til node 1, eller vi kan dra fra node 2 til node 3, eller fra node 2 til node 4. Dette blir da antall ganger vi reiser fra node 2, pluss antall ganger vi kommer til node 2, fra node 1, fra node 3, eller fra node 4. Og den summen var lik 0. Vi må altså reise like ofte fra noden som vi kommer til noden, for dette er en transittnode. Node 2 var en transittnode. Og det samme gjelder for node 3, til og med node 10. Node 6 ser vi den som har flest greiner, så hvis vi ser på den da, så kan vi dra fra node 6 til 3, eller 4, 5, eller til 8, eller til 9. Det er da greiner vi kan dra fra node 6. Men greinene går jo i begge retninger her, så vi kan også komme fra node 3, 4, 5, 8 eller 9 til node 6. Dette blir da, her har vi antall ganger
inn til noden minus antall ganger ut fra noden, og det må i netto sum være lik null. Og så kommer da den siste noden, stoppnoden. Vi kan dra fra node 11 til 9, eller fra node 11 til 10. Det blir antall ganger vi reiser fra node 11. Og så skal vi komme til node 11, enten fra node 9 eller fra node 10, som vi ser i figuren der borte. Og den summen var det pluss 1. Så for stoppnoden så har vi altså pluss 1. Det betyr at vi må enten komme fra node 9 til 11, eller fra node 10 til 11, hvis vi da ikke drar videre igjen. Hvis vi drar videre igjen, så må vi komme en gang til fra en annen node, for eksempel. Så startnoden, der skal altså nettobehovet være minus 1. I alle transittnoder er nettobehovet 0. Og i stoppnoden er nettobehovet pluss 1. Vi må ankomme stoppnoden. Så det var disse restriksjonene her, 43.2. Så kommer da det som er det spesielle her, eller en av tingene som er spesielle. Hvis dette var et minimeringsproblem, så vil vi aldri finne på å dra frem og tilbake langs en grein flere ganger, for det vil jo bare øke avstanden eller tida vår. Men nå når vi skal maksimere opplevelsen, hvis vi drar frem og tilbake langs samme greina mange ganger, så kan vi jo fortsatt i det uendelige her å reise frem og tilbake og dermed få en uendelig stor verdi på målfunksjonen vår. Men det blir jo på en måte meningsløst å dra for eksempel fra node 5 til 9 og så tilbake den hele tiden frem og tilbake og få se de samme 9 opplevelsene i uendelig mange ganger. Så for å unngå det, så ser vi at har vi nå sett disse 9 severdighetene her, så er det null verdi å se dem en gang til. Så det betyr altså at antall ganger vi reiser frem og tilbake langs en strekning, var det mindre lik 1. For hvis vi har reist enten fra node F til T, eventuelt andre retninger, fra node T til F, så kan vi ikke ta den motsatte retningen også. Så vi må maksimalt ha en av disse strekningene. For ellers så vil problemet være uløselig. Vi vil fortsette i det uendelige å reise frem og tilbake. Og aldri komme i mål. Så det er da lista opp her. Fra node 1 til 2, eventuelt tilbake fra 2 til 1, var mindre lik 1. Fra 1 til 3, eller 3 til 1, summen der var mindre lik 1, og så videre. Fra 2 til 3 og 3 til 2. Så vi må nå altså lage en sånn restriksjon for hver av disse veistrekningene her. Og vi har vel 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 strekninger er det vel her. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 er det. Har noen telt det to ganger kanskje? 17, hvis det er 17 veistrekninger, så må vi altså ha 17 sånne restriksjoner. En for hver strekning i begge retninger. Og den restriksjonen her sørger da for at vi på en måte ikke får en uendelig god verdi på målfunksjonen, men at vi drar langs en veistrekning maksimalt en gang. Og da er vi klar til å lage regnearket vårt her. Her har jeg lista opp regnearket vårt som et vanlig nettverksproblem med en tabell for greinene. Vi ser hvor mange jeg har lista opp da. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Da skulle det vært en til her, vel? Da er det en jeg har glemt her, ser jeg. Da får vi prøve å lete oss frem til hvilken det er, men
skal i hvert fall være 18 sånne restriksjoner her. I regnearket så har jeg da listet opp disse 18 veistrekningene. Her. Og altså fra listet opp fra node 1 til 2, fra 1 til 3 og så videre. Men jeg listet dem opp her først i bare en av retningene. Og så har jeg i siste halvdelen av tabellen rett og slett bare snudd greinene, i og med at det nå her ikke er rettet greiner, så går de i begge retninger. Så har jeg først laget øverste halvdelen her, listet opp alle 18 greinene, og så på nytt snudd disse greinene her i motsatt retning, så nå har jeg altså i stedet for fra 1 til 2, så nå har jeg fra til noden, og så til fra noden. Bytte om dem, mens i dette tilfellet så er det rank da, som er her antall severdigheter som er listet opp, og de er jo de samme om det er frem eller tilbake langs en grein. Så denne tabellen her lister altså opp alle greinene i først en retning, og så har jeg brukt formler til å angi greinene i motsatt retning. Så det er den ene tabellen som lister opp da beslutningsvariablene våre. Her i kolonna for valg så er det da x-variablen vår som angir om vi reiser langs en strekning eller ei. Så det blir 2 ganger 18, altså 36 sånne variabler da, totalt sett. For vi må ha en variabel for fra node 1 til 2, men så må vi ha en variabel også fra 2 til 1. Motsatt retning. Så det er tabellen over greinene, og så har vi en tabell for nodene, og vi hadde 11 noder. Og målfunksjonen vår er beregnet her nede, rett og slett bare produktet av severdighetene her og variabelen vår. Det var altså øverste biten her, målfunksjonen vår, den funksjonen der, 43,1, som da er i den cella her. Og det er målfunksjonen vår, cella F39, det var den cella der som skal maksimeres. Så da har vi målfunksjonen i regnearket vårt, som tilsvarer 43,1 her. Og så kommer restriksjonen som sier at nettobehovet skal, eller inn minus ut, skal være lik nettobehovet vårt. Og den har jeg delt opp i to. Jeg har beregnet inn. Det blir da disse plussdelen her. Og så har jeg beregnet ut. Og det er rett og slett, hvis vi ser på inndelen først, så summerer jeg antall ganger vi ankommer til en node, altså hvor mange ganger variabelen her kommer til en node. Så hver gang vi kommer til node 2, 3, 4 og så videre, eller til node 1, hva det måtte være, i dette tilfellet er det til node 1. Så hver gang vi kommer til node 1, i dette tilfellet så blir det satt to variabler her, fra 2 til 1 eller fra 3 til 1. Og det sier jo at vi ingen av dem som er like 1, så det blir da 0 der. Og så har vi en tilsvarende formel for å beregne hvor mange ganger vi reiser ut. Da tar vi sum if fra en node, i dette tilfellet fra node 1. Og vi ser at vi drar fra node 1 til 3, så det blir én gang vi drar ut fra noden. Og nettoen er altså sum inn minus sum ut her. Og det tilsvarer da venstre sida på disse restriksjonene her. Sum inn blir alle disse plusstegnene her, og sum ut alle disse minustegnene der. Så den er delt opp i to i dette regnearket her, i stedet for å beregne som en felles formel. Vi kunne selvsagt ha slått dem sammen, disse to sum-if-funksjonene igjen. Og høyre sida på restriksjonen er jo da det som står i kolonne O her. I vårt, for node 1 så er det all den lik minus 1.
Og for alle transittnodene så er den 0, og så er den pluss 1 i stoppnoden, node 11. Så dette her tilsvarer da restriksjon 43, 2. Kolonne 1 her, og det er da det som er lista opp i den siste her. Linje N3 til N13. Så der skal være lik O3 til O13, som står her da. Så det tilsvarer da restriksjon 43, 2. Som da sørger for at vi starter i startnoden, node 1, og stopper i endenoden, node 11, og alle andre noder, hvis vi kommer til en transitnode, så må vi også reise derifra. Så det er altså den restriksjonen her. Og den siste restriksjonen, som sørger for at vi ikke reiste uendelig mange ganger frem og tilbake, den er beregnet i siste halvdelen i regnearket her. Her nede har jeg nå summert G21, som er da fra 2 til 1, pluss G3, som er fra 1 til 2. For her hadde vi da ene retninger på greina, og her nede i andre halvdelen så har vi samme greina i motsatt retning. Så den summen her summerer rett og slett bare frem og tilbake langs samme grein. Og den formen er summert nedover der, sånn. Så på den måten så vil den summen her nå først ta for seg greina fra 1 til 2, eller tilbake fra 2 til 1. Så neste formen vil da fra 1 til 3, eller tilbake fra 3 til 1, og så videre. Så disse formlene her tilsvarer nå disse formlene her. Men her mangler det da en formel. Det skulle være totalt 18 sånne formler. Så vi må prøve å finne ut hvilken som mangler der. Men det er da regnearket vårt. Og når vi nå løser dette arket her, så får vi altså en total rank her, eller vi får med oss totalt 71 severdigheter på den turen her. Men da ser vi at vi for eksempel har besøkt node 3, 6, 8 og 9 to ganger. Disse nodene der har vi da vært innom to ganger. Den rundturen, eller den turen der, er forsøkt. Ja, den var ikke så lett å se, men vi drar fra 1 til 3, og så 1 til 3, og så drar vi fra 3 til 2, ser vi her, kommer den, og så fra 2 til 4, 4 til 6, 6 til 3, og så til 3 til 5, så 3 til 9, så 9 til 6, til 8, 10, 7, tilbake til 8, til node 9, og så til node 11, sånn som det der. Og da har vi altså fått med oss 71 severdigheter. Og det er jo en mulig løsning her. Men hvis det er noe slik at vi ikke ønsker å besøke noen noder mer enn en gang, så må vi legge på flere restriksjoner. Og her er det da puttet på en sånn restriksjon. Nå ser vi at antall ganger vi kommer til en node J skal være mindre enn lik 1. Og i så fall så ser restriksjonen sånn ut. Og dette her ser vi er rett og slett bare plussdelen av den restriksjonen vi hadde i sted når vi så på minus ut pluss inn. Hvis vi ser på disse restriksjonene her, så har vi nå bare rett og slett tatt med plussdelen her. Hvor mange ganger kommer vi inn til en node, altså plussdelen her. Så dem er det noe som kommer her.
alle greinene som leder inn til en node. Eller summere hvor mange ganger vi kommer til node 1, enten fra node 2 eller fra node 3. Det må være mindre eller ikke. Tilsvarende til node 2 fra 1, 3 eller 4. Det ser vi her da. Vi kommer til node 2 enten fra 1, 3 eller 4. Det er de greinene som leder inn til node 2. Så det er altså x1, x1, 2, x3, 2 og x4, 2. Det er de variablene som kommer inn til node 2 her. X1, 2, x3, 2 og x4, 2. Og det må være mindre lik 1. Og tilsvarende for node 3, til og med node 11 da. Så nå summerer vi altså hvor mange ganger vi kommer inn til en node, og det må være mindre lik 1. Og hvis vi nå putter på den restriksjonen i regnearket vårt, så får vi en ny løsning. Vi tar og kikker på regnearket vårt her. Og det nye som er gjort her er rett og slett at vi har puttet på en ekstra restriksjon på kolonne L. Den restriksjonen der hadde vi ikke i sted. Men kolonne L beregner jo nå antall ganger vi kommer inn til en node. Og det skal altså være mindre lik 1. Så det tilsvarer den restriksjonen her. Antall ganger vi kommer inn til node 1 skal være mindre lik 1. Antall ganger vi kommer inn til node 2 skal være mindre lik 1 og så videre. Det blir da den kolonna der. Alle disse tallene her skal nå være mindre like 1. Altså sum antall ganger inn til node 1 eller 2 og så videre. Det må være mindre like 1. Vi kan ikke komme til en node mer enn høyst en gang. Så hvis en sånn restriksjon gjelder at vi nå sier at turisten har ønsket ikke å reise gjennom en node mer enn en gang maksimalt, så får vi et lite problem. Skal vi ta og så kontrollere den løsningen vår her. Hvis vi starter i den figuren her, så ser vi at vi drar først fra node 1 til 3. Det vil si altså at vi drar langs den greina der. Sånn. Markerer med pil for å angi retningen. Så drar vi fra 2 til 4. Og så drar vi fra 4 til 6. Og så drar vi fra 5 til 9. Ikke nødvendigvis i rekkefølgen på turen der, men vi har listet opp greina nå først, fra 5 til 9, og så drar vi fra 7 til 8. Sånn som dette her. Og så drar vi fra 8 til 10. Og så drar vi fra 9 til 11, ser vi. Sånn som dette her. Og fra nederste tabellen så ser vi at vi drar fra 3 til 2. Vi drog ikke fra 1 til 2, vi drog fra 1 til 3, gjorde vi. Den her var ikke med der. Og den vi drog fra 1 til 3, sånn. Det var den første greina var ikke fra 1 til 2. 1 til 3, og så videre. Så drog vi fra 3 til 2, ja. Det var den første her. Og så drog vi fra
65. Og så drar vi fra 10 til 7. Da ser vi altså at vi drar fra, turen vår blir da fra 1 til 3, til 2, til 4, til 6, til 5, til 9, og så til 11. Men så har vi en loop her, helt for seg selv. Så dette her er da altså ikke noe mulig rundtur. Og for å fjerne sånne subturer her, frittstående subturer, så må vi legge på restriksjoner. For det vi har endt opp med nå, det er en frittstående subtur som ikke er en del av reisen vår. Så det vi må gjøre da, når vi for å eliminere sånne frittstående subturer, så legger vi til restriksjoner der en summerer greinene i subturen. I vårt tilfelle så er det da tre greiner, eventuelt tre noder her. Og så reduserer vi antallet med 1. Så i vårt tilfelle så fjerner vi altså rundturen vår her. Vi ser fra 8 til 10 til 7 og til 8. Eventuelt fra 7 til 8 til 10 til 7 og så videre. Eller motsatt vei også. Vi må eliminere motsatt retning. Så her har jeg da listet opp turen i ene retninga fra 7 til 10. 10 til 8 og 8 til 7. Det er de ene retninga. Og så reduserer vi antall greiner. I stedet for 3 så reduserer vi det med 1, slik at det er bare 2 greiner. Så det betyr at vi kan ikke ha alle 3 variablene med oss. Men vi må sørge for at motsatt retning også blir tatt bort. Så fra 7 til 8, 8 til 10 og 10 til 7. Da er det bare snudd om på disse greinene her. Og si at det må være mindre enn lik 2 også. Så på den måten så blir det nå ikke mulig å gjøre den rundturen her. Og det er gjort i regnearket vårt. I neste ark. Her har jeg nå puttet på disse to restriksjonene. Her har jeg summert 7 til 8. 8 til, ja, jeg har ikke den med her, så jeg må ta den med. Her har jeg summert fra 7 til 8, 8 til 10 og 10 til 7. Det var den siste der. Og tilsvarende fra 7 til 10, 8 til 7 og 10 til 8. Så da var den første restriksjonen her. Og de to cellene der har jeg nå listet opp og sagt skal være mindre lik 2. Så det blir det da 43,8 og 43,9. Da har vi redusert antall greiner i den subturen der fra 3 til 2.
får vi en ny mulig løsning. Den løsningen vi nå får, det er ikke så lett å se her, men vi drar altså fra 1 til 3, og så drar vi fra 3 til 2, og fra 2 til 4, og fra 4 til 6, og fra 6 til 5, og fra 5 til 9, og fra 9 til 8, og fra 8 til 7, og fra 7 til 10, og fra 10 til 11, sånn som det der. Så det blir da den nye turen. Og da har vi redusert antall severdigheter til 51. Og da besøker vi altså ingen noder mer enn maksimalt en gang. Så da har vi fått oss en løsning på det maksimalt severdighetsproblemet vårt. Men vi så altså at hvis vi nå putter på den restriksjonen her om at vi bare skulle besøke en node maksimalt en gang, så måtte vi sjekke ruta vår. Vi endte plutselig opp med en subtur som ikke var med i reiseruta. Og det kunne vi altså eliminere ved å redusere antall greiner her med en. Vi har jo tre greiner i den subturen, og hvis vi reduserer den med en, så får vi da eliminert den sløyfa her, frittstående sløyfa der. Men vi så at den restriksjonen slapp vi ikke hvis vi nå ikke hadde det krav om at vi bare skulle besøke en node maksimalt en gang. Så hvis vi tillot å besøke nodene flere ganger, da kunne vi altså faktisk oppnå totalt 71 severdigheter uten å se noen mer enn en gang da. Men disse restriksjonene her, det vi nå kan risikere, det er jo at neste gang vi løser, så er det plutselig en subtur en annen plass. Slik at den metoden her er på en måte litt sånn sekvensiell. Vi må løse problemet, putte på restriksjoner for å fjerne sånne subturer, og så løse det på nytt. Og så kan vi risikere at vi må putte på nye restriksjoner igjen for å fjerne andre subturer. Så dette her blir da en litt sånn tungvint måte å gjøre det på. Så det jeg skal vise nå, det er en måte å eliminere seg subturene på forhånd. Lage en formel på forhånd. Samme notasjon som før, men vi skal putte på en ny variabel. UJ her er som en hjelpevariabel for å eliminere subsyklusene. Og J går nå fra 2 til N. Så det blir altså en ny variabel her som vi må putte på. Men dette her er i prinsippet en kontinuerlig variabel. Vi trenger ikke å spesifisere at dette er en heltall eller binær variabel. Dette er en helt ordinær kontinuerlig variabel. Målfunksjonen er den samme som før. Vi skal maksimere opplevelsen. Så den er akkurat den samme. Maksimere verdien langs alle greinene i nettverket vårt. Og restriksjonene for hver node er jo da at vi må netto ankomme en node lik netto behovet, for å si det sånn. Og i startnoden så har vi da, kan vi redusere beholdningen, for å si det sånn, med minus 1. Der skal vi flytte turisten fra node 1 og ut. Og alle transittnoder er netto behovet 0. Og så er netto behovet pluss 1 i endenoden vår, der vi skal stoppe. Så vi har akkurat samme betingelser som før, og vi kan ikke reise langs en grein mer enn en gang, enten frem eller tilbake langs en grein, men ikke mer enn en gang langs samme grein.
Da må vi lage en restriksjon for hver av disse greinene i nettverket vårt. Det var 18 greiner, da må vi ha 18 restriksjoner her. Mangler det en av disse her restriksjonene våre. Så har jeg hoppet over den betingelsen om at vi bare skal, eller maksimalt kan besøke en node maksimalt en gang. Den betingelsen er ikke med. Men her kommer da den betingelsen som sikrer at vi får en kontinuerlig reise, at vi ikke ender opp i sånne subturer som det her. Og den restriksjonen der er den samme som vi hadde for the traveling salesman's problem. Så den restriksjonen her har vi vært gjennom tidligere. Vi skal ikke gjøre noe forsøk på å forklare den her. Vi skal bare vise den i regnearket vårt her nå. Regnearket vårt er nå utvidet med den nye variabelen vår. Den er listet opp. Jeg har puttet på en ny kolonne her for node 2 til og med node n da. Så her er den u-variabelen vår som Solveig får lov til å bestemme. Den er listet opp her nå fra p4 til p13. Så den kommer i tillegg til disse binærvariablene vi hadde fra før. Målfunksjonen er som sagt den samme. Og restriksjonen om at vi netto i hver node skal være lik behovet vårt. Den er, ja, her er den større lik, står det her da. S3 nettoen skal være større lik T3 T13. Vi hadde jo at den skulle være nøyaktig lik da, her er den satt større lik. Den burde kanskje vært lik for å være konsistent med formuleringen vår. Og at vi ikke kan reise langs en grein mer enn en gang, det er da den samme restriksjonen som vi hadde i sted. Her har vi summert da frem pluss tilbake, så her er da frem og tilbake langs hver av disse 18 greinene, og det må altså være mindre eller lik 1. Det var den restriksjonen her. Og den nye restriksjonen vår er subsyklusen. Og formelen for den er nå skrevet inn her. Men den gjaldt jo bare fra og med node 2, altså gjaldt ikke for node 1. Så hvis fra eller til noden er like 1, da har jeg bare satt en 0 for å unngå for å, at den formen da ikke skal beregnes når vi er i node 1 eller fra eller til node 1. Og ellers så er da dette her lik formelen vår. Så her har jeg da implementert den formen for subsyklusen som så sånn ut. Gjaldt da for jod er 2 opp til n. Og den er altså ui minus ujod, som er da ui og jod, det er så her. Pluss n minus 1, som er da 10 i dette tilfellet, gange med g3, som er xj. Og så skal den være mindre lik n minus 2, og n minus 2 er i celle n11, den cella der. Så her kommer det høyre siden. Så det er den formen. Så da har vi på en måte laget en formel på forhånd som tar bort muligheten for disse subturene våre her. I dette regnearket her så har jeg også puttet på formler i kolonne K og L
og U og U og V blir det vel. Men de trenger vi strengt tatt ikke, for det er formler for å beregne, for å liste opp sekvensen i regnearket vårt. Og det er jo bare sånn ekstra informasjon som ikke trengs beregnes da. Så formlene i kolonne K og L og U og V her, det er bare sånn ekstra beregninger for å angi at vi først drar fra node 1, fra, ja, starter i node 1, drar til node 3, så til 2, så til node 4, så til node 6, så til 5, så til 9, så til 8, så til 7, så til 10 og så til node 11. Så si bare hvilken sekvens disse nodene her blir besøkt i da. Men som sagt, det er overflødig, for det kan vi strengt tatt tegne inn sånn som vi gjorde her. Vi kan tegne inn den ruta manuelt da. Så da har vi altså løst dette problemet når vi skal maksimere en verdi langs en sånn reiserute. Problemet er altså at når vi har et maksimeringsproblem, så får vi mulighetene for sånne subturer. Og den formen her, som vi også hadde i kapittel 42, hva var det om TSP? Traveling Salesman's Problem. 42, ja. Den formen der, den har en del problemer og ulemper med seg, som vi nevnte så vidt den gangen. Så vi bør være litt obs på da. Så les også kapittel 42 her, og kikk gjennom problemene med den formen der. Og dette oppstår altså når vi nå i dette tilfellet hadde et maksimeringsproblem. Så da fikk vi sånne ekstra problem. Ekstra vansker. Den mest åpenbare var jo da at vi da måtte legge på en betingelse om at vi ikke dreiste frem og tilbake uendelig mange ganger langs samme grein her. Så det var jo da den siste betingelsen her. Uten den betingelsen her så vil vi jo få et uendelig god verdi på målfunksjonen, for vi drar frem og tilbake langs samme greinene uendelig mange ganger. Så et maksimeringsproblem ga oss altså litt grann mer utfordringer enn et minimeringsproblem i dette tilfellet. Å maksimere verdiene, severdighetene for eksempel langs en sånn reiserute, ble litt mer komplisert enn bare å minimere eller finne korteste vei for eksempel. Men da har vi vært gjennom eksempel 43 og finne maksimalverdien av severdigheter for eksempel gjennom et nettverk. Man var opptatt på det at når vi har et sånt maksimeringsproblem, så får vi litt flere restriksjoner enn hva hvis det var et minimeringsproblem. Vi må, hvis det ikke, så hadde vi fått en uendelig god løsning. Og det kan også være at vi får problemer med sånne subturer. Hvis vi putter på restriksjoner om at vi skal besøke en node maksimalt en gang, så vi at da fikk vi plutselig subtur her. Og da kan vi fjerne subturene ved å putte på sånne restriksjoner for hver subtur, og eliminere subturene til hvert som dukker opp. Eller vi kan bruke en generell formel som vi spesifiserer på forhånd før vi løser problemet, og dermed unngå subturen. Men den formelen her har altså en del svakheter som var nevnt i eksempel 42. Da tar vi pausen.